Ja, de sa det att det var lite tid om kvar. Det är hårt det. Nej, så brukar det inte så någonting där då. Det är en pölseförrättning du filmar på Pölse Line. Jag tror du kommer bygga dörren för själv om du inte satt en kopp med en gång. Med rejret med snor utan app. Ska vi se lite mer utsikt? Då är det lite nummer mer så styr det manuellt. Ta pinnen då. Nu blir det köring på alla bilar. Våldsamt med köringbilar. Det går bra att här. Sin katt. Ja, men det... Jeg kan aldri ha den innstillingen, gitt. Siden vi skal ha så lite mat i dag, så kan vi se denne tillegget. Her har vi jo plukket ikke med dere kjeier og dere har jo målet sin vår som her i din. Nei, er den noe ferdig da? Er det dette chili? De ser litt ferdig. Den ser noe ferdig. Ja. Hva som var hva her nå? Se her, ja. Jeg blir god tid hvis vi har på. Nice. Espen har oppvart pølse. Jeg oppvart, kom igjen, Emil. Hva foretrekker du? Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Men det er vi kjent på. Ja, det er vi kjent på. Smaker det min del var pølse, Jon Roger. Mmm. Hei. Ser godt.